I den sammenhengen så har jeg lyst å få uttrykke en stor takk til embetsverket og til de politiske kreftene via regjeringen og helse- og omsorgsministeren for at dere har prioritert dette arbeidet, som er så viktig for at vi skal få våre skip ut igjen og få ansatte ut igjen i arbeid, og at vi skal få gjøre dette arbeidet forsvarlig i henhold til det regelverket som vi har å forholde oss til enhver tid. Det er vanskelig, ting skjer veldig fort, men jeg har opplevd et embetsverk og en politisk ledelse som har virkelig tatt roret og jobbet raskt. Jeg trodde at det var kun privat næringsliv som jobbet i helger og kveldsøkte, men det har jeg fått konkludert kraftig var en feiltagelse. Og jeg vil ut spesielt få rekke en takk til Vidar Kårikstad, som har stått på som en helt for å få dette her på plass. Så tusen takk for at dere har tatt dere tid og at dere har prioritert dette arbeidet.